Men nå er vi altså inne på Joakim. Her er Joakim Knudsen på vei mot bånden nå igjen, så det er mulig å komme helt ned på plata her for dere publikummere. Det er bare å tusle ned. Da får man virkelig en katedralsk følelse i bånden her. Hvor store og høye disse veggene er. Og Joakim Knudsen tar det veldig pent. Det er ingen tidsbegrensning. Og er still going strong med sitt team. Og de har drevet med motorsport i 30 år. Arne Johannessen og mekanikeren hans. Og vi forventer selvsagt også 350 poeng på Arne Johannessen. Og er ferdig i bane 2 og får velfortjent applaus. Klassen. Og har nå egen tur av dagen, så skal det bli svært vanskelig å slå Knudsen. Det er ingen tvil. Og da er det 350 poeng som gjelder også for Tor Egil Thorland, som nærmest kjører opp på tomgang her i de bratte veggene i Høysand. Grustak. Tor Egil Thorland på toppen, også han kjører voldsomt turbomatet Corvette-motor, hele aluminium. Ja, for at de skal være helt korrekte, så tror jeg faktisk det er en spørsmål i denne bilen. Vi får sjekke det her. Tor Egil Thorland er i hvert fall lekende lett på toppen. Og akkurat nå ser trønderen uhyre sterk ut på 350 poeng for også Tor Egil Thorland. Og det var han nærmest programfester til å få. Nå er det altså finske Tommy Leutenøya som tok seg også han lett til toppen. Her kommer finske Tommy Leutenøya med bilen Big Willys. Og det er bare 350 poeng som gjelder, ingenting annet. Ja,
alle limited bil og kjøtt på til bane 2. Karosserimessig er det litt større krav i Modified, men ikke mye. Og så Espen Grønning fra Trøndelag på vei ned. Vi husker også at han hadde en kanontid lenge, som ledet lenge i tidsbanen. Ble slått av et par biler på slutt, men absolutt godkjent for å akkurat det vi ser nå som problemet. Da gir han seg Espen Grønning. Rakk ikke tidsbanen dessverre svensken. Det problemet innom Tessier. Og med fire cylindre så tar han seg lekende lett til toppen. Erik Nilsson. Som ikke svensken velger å kjøre lenger ned før han vender, for å prøve å få litt mer fart. Prøvde seg altså på en vending langt opp i bakken, Espen Grønning. Og Erik Nilsson, han har en helt annen approach. Kommer her i et zigzag-mønster, så han vender høyt opp i bakken. Thank you.
Vi ser hva dommerne sier om denne føringen her nede, om det innenfor. Bosatt i Skien. Han må ha 350 poeng, også Ketil Jonsson. Her kommer Curvination ned. Skal vi se hvilke teknikk Ketil Jonsson vil bruke for å prøve å komme seg til toppen igjen. Vi så svenskene også danse fram og tilbake i veggen her, hente fart og så sikte mot målfort. Og det fungerte bra det for svenske Erik Nilsson med Big Bonanza. Hva Ketils? Mange kreative løsninger på denne bilen. Vi ser den gule og blanke bilen til Paul Blesvik på vei ned. Og er det noen som har mulighet til å kjøre rett opp her, så er det Paul Blesvik med den enormt kraftige motoren han har under panseret på denne bilen. Denne høyt oppe i bakken på Blesvik. Og får velfortjent applaus her nede på sletta. Kan også minne om at vi har flere klasker på området. De ligger oppe med det på høy. Alle er jo mestre. Vi er av vårt og tøtt og vårt og kalt. Og Roger Fossen kjører også for første gang en V8-motor. Har tidligere kjørt Volvo Turbo-motor, 4-cylindret. Men bygde altså i vinter om, og kjører nå så har den en sånn Corvette-motor med turbo. Skal gi en rundt 700 hestekrafter, kommer litt an på hvor høyt ladetrykk de kjører med. Og bilen er en av de absolutt letteste i hele Formel Offroad-sirkuset. Drøye 1100 kilo veier denne bilen. Og det er utrolig med tanke på hvor mye stål som brukes for å holde disse så sikre som mulig. Telemark-føreren Frode Abrahamsen med bilen Trollet har hatt et par sesonger nå, Frode Abrahamsen, hvor ingenting har fungert, men nå finnes det.
ser ut til å være mer enn nok det til å få noen første henger. Ja, han kommer litt skjevt ut på toppen av Frode Abrahamsen, og så er alt i orden igjen. Skal altså ned og opp igjen, og vi vet at det er ikke alle som har klart å komme seg til toppen igjen på andre gang i denne tøffe avslutningen i bane 2. Prøve seg igjen, eller om han har andre planer. Ser ut at han har planer om å hente mer fart. Men nå sliter han, og begynner han å nærme seg utenfor. Thomas Hulterud på vei ned. Bilen heter altså Duck Hunter, uvisst av hvilken grunn.